Takarien, à la représentante noastră a partiei, nu? Vi har fått alt inblick fra partiene, og nå vi åpner for diskusjon og spørsmål. Fra publikum. To spørsmål, en til spesifikt til Høyre, en annen til alle. Det første er, hvis Høyre alene eller sammen med andre vinner valg om to dager, hva blir det viktigste forandring om to uker? Det andre er, jeg vil gjerne høre litt mer om bistandspolitikk fra andre partier også. Takk. Veldig lenge, jeg har gått sikkert et kvarter siden, men jeg har hørt bra nok fra Høyre og videre der ute. Det første jeg ønsker å si er at du som er fra Arbeiderpartiet, jeg likte å si at du var glad i landet Etiopia. Jeg er fra Etiopia, det er jeg, og jeg er veldig glad i Etiopia også. Som Arbeiderpartimedlem, jeg mener at du har et ansvar når det gjelder asylpolitikken og innvandringspolitikken. Jeg ønsker å vite mer hva som gjøres angående det. Og så, det andre er jo også til Høyre spørsmålet. Fordi Arbeiderpartiet er opptatt med å hjelpe den dumme regjeringen som finnes i Etiopia med å gi utviklingshjelp, og den pengen brukes til å drepe mennesker, eller også, det heter vel genocide på engelsk, jeg vet ikke hva det heter på norsk, men folkemord, utryddelse av forskjellige typer folk, basert bare på deres etniske opprinnelse. Så jeg har det samme spørsmål til deg også. Takk. Et spørsmål til. Hamza. Takk. Spørsmålet blir den første til Arbeiderpartiet, den andre til Høyre, FRP eller sånn, at jeg tenker at det virker som dere kommer til å ta makten da. Det er derfor. Men Arbeiderpartiet, kan du for eksempel forklare oss hva demokratisering betyr? For de har hørt den 22 år siden da TPLF tok makten i Etiopia. Og så jeg er enig med demokratisering, og det kan ta mange år. Men å drepe folk, torturere, arrestere, det må ta bare 5-6 måneder. Det holder det. Nå er det 22 år, det samme skjer i Etiopia. Derfor, hva betyr demokratisering? Jeg forstår ikke det. Og den andre er Høyre og FRP. Hvis dere tar makten, kan dere garantere for eksempel at dere står sammen med 90 millioner mennesker i stedet å stå med 2% av etnofascistisk regime i Etiopia? Takk. Nå partiene får sjanse å svare på spørsmålene. Begynner med Høyre. Ja, jeg kan sitte hvis det er greit for deg. Jeg tenker at hvis jeg starter med første spørsmål fra, jeg fikk ikke med meg navnet ditt, men de største og viktigste forandringene som man eventuelt vil merke hvis, når borgerlige vil styre etter valget og vinne, det er at skolen vil få et løft gjennom å gi læreren mer videre- og etterutdanning. Det andre tinget er at man vil kunne merke det i lommeboka ved å få litt mer av sine skattepenger. Så lenge man jobber, så mener vi at man må ikke betale alt for mye skatt. Det er de to tingene jeg kan fort nevne her, så kan de andre også supplere meg, hvis jeg, ikke, hvis jeg har glemt noe. Det er jo et borgerlig samarbeid, så alle partier kommer til å få noe av sitt politikk.
Når det gjelder spørsmål om utviklingshjelp og bistand til deres hjemland Etiopia, jeg må bare innrømme at jeg sitter i bystyret, jeg er ingen rikspolitiker, men jeg har fulgt med og vet forholdene der nede, cirka, litt. Det vi sier når det gjelder utenrikspolitikk og politikk for bistand og uhjelp, det er at menneskerettigheter er ingen luksusvare. Det er ikke sånn at fordi man gjør det bra økonomisk i det landet her, så skal man se bort fra alt som når det gjelder menneskerettigheter og brudd på menneskerettigheter. Så jeg vet at de som jobber med utenrikspolitikken i Høyre har merket seg hva som skjer i Etiopia, og det kommer til å stille krav etter valget. Takk. Tusen takk for viktige spørsmål. Første spørsmålet var bistand Norge. Det er riktig at Norge gir bistand til Etiopia. Og jeg vet at dere som sitter her vil at Norge skal boykotte Etiopia. Men tenk på en ting, og det er at hvis vi boykotter Etiopia, så er det etiopiske folk som allerede er fattig fra før, som det går utover, og ikke staten. Staten er rik, og den kommer til å være rik, og de som er minister, etc., de lever veldig godt, men det gjør ikke alle etiopiske folk. Det er noen ulike prosjekter, bistandsprosjekter, som vi kaller. Det ene er gjennom Energy Plus, som betyr at man skal satse på alternativ energi. Det andre er å beskytte avskogingen. Vi vet at i Afrika så bruker man trær for å koke mat, og det skal vi beskytte fordi det er viktig trær og natur i Etiopia som man ønsker å beskytte. Det gir man penger til. Det man gir penger til, omfattende, de største bistandspengene går til jordbruk, og det går til familier som er fattige, til å produsere sin egen mat i stedet for å leve av uhjelp. Vi ønsker at de skal dyrke jord, og at de skal produsere mat for å overleve. Det tredje er grønt vekst. Det betyr at Norge og Etiopia, sammen med Storbritannia, har inngått en gjensidig avtale, klimaavtale, det heter klimapartnerskap, som Norge ønsker at man skal øke miljøpolitiske og utviklingspolitiske engasjement innenfor skog, rent vann, energi, klima, tilpasset jordbruk og så videre. Og der er egentlig hovedgrunnen vår at vi gir bistand, er at vi ønsker å satse på felles interesse av å bidra til å nå de internasjonale målene Norge er med på å sette. Jeg vet at dere er imot dette, men igjen så sier jeg bare at å gi bistand til folket, det er utrolig viktig. Det andre spørsmålet jeg fikk, det var asyl. Asylpolitikken er utrolig, utrolig vanskelig. Det er ikke lett for meg å sitte her og svare på alt, men jeg vet at Etiopia er en autoritær regime, og det er veldig vanskelig å gjøre noe med herfra. Men asyl og beskyttelse betyr individuelt velbegrunnet. Hvis man skal få oppnå asyl her i Norge, så må man ha bevise at man er virkelig blitt forfulgt systematisk på grunn av etnisk og religiøst eller politiske meninger. De som har bevist overfor norske myndigheter har fått asyl. Til slutt så sier jeg bare det tredje spørsmålet jeg fikk, og det var demokratisering. Det betyr valgfrihet, og det betyr at den enkelte skal styre over sitt liv, og det skal være rettferdig for alle som lever der. Ja, men jeg mener det tok 17 år. Unnskyld, vi må ha litt orden. Så nå har en representant fra Kristelig Folkeparti har noe å si om bistand. Det har vi alle sammen. Ja. Men det må være kort, vær så snitt. Vi skal være kort. Jeg lærte en gang at vi mennesker, vi har jo to ører og en munn. Og det betyr litt at vi skal lytte mest,
og snakke, ikke så mye. Og derfor så tenker jeg at vi her også for å lytte. Det i hvert fall jeg, og det tror vi alle til hva dere opptatt av, også når det gjelder etiopisk bistand. Nå har jo ikke vi vært i regjering, det jo Arbeiderpartiet og SV og så videre, så de får svare på bistanden som gjennomføres nå. Men vi i alle fall her for å lytte til dere, og komme med innspill og bringe det videre til våre som sitter på Stortinget. Det veldig viktig for oss. Når det gjelder bistand, når vi ser historien, så KrF veldig opptatt av det. Vi var den første som hadde utviklingsminister, eller satt i gang en utviklingsminister, og jeg tror dere kjenner til at det en hjertesak for oss. Men vi vil ikke ha en sånn bistand som ser ned på andre i andre land. Vi tror at det finnes veldig mange ressurser, og at man må hjelpe til med næringsvirksomhet og så videre. Og kjempe mot korrupte regimer. Det er et av våre viktigste punkter, for vi kan ikke bare gi bistand til korrupte regimer. Jeg vil gjerne si et par ord først, og det da til innvandrings- og asylpolitikken. Vi sitter jo sammen, og jeg har glemt å si hvem jeg Gulay Kotal sitter i bystyret for SV, og jeg niende kandidat til Stortinget. Problemet med Arbeiderpartiet som vi samarbeider med, det at deres asyl- og innvandringspolitikk like streng som FRP sin. Derfor så trengs det en sterk SV sammen med Arbeiderpartiet for å dra dem til venstre i asylpolitikken. Når det gjelder bistand, når det gjelder FRP sin asylpolitikk, de da et fremmedfientlig parti, så dere spør meg, fordi at det står i deres program at Norge skal ikke ta imot flere mennesker fra ikke-vestlig kulturkrets. Jeg kommer fra Tyrkia, og jeg hører til en ikke-vestlig kulturkrets, og det gjør dere også. Og det står i deres program at vi ikke skal ta imot flere ikke-vestlige innvandrere. SV i regjering har hatt ansvar for bistandspolitikken i 7 år, der Heikki Holmås som har det nå. Og vi har faktisk, vi kaller det ikke bistand lenger vi. Vi kaller det utvikling. Altså ikke bistandspolitikk, men utviklingspolitikk. Fordi dette handler ikke om å gi bare penger. Dette handler om å utvikle disse landene slik at de kan være selvforsynte. Og da to ting bare. Det ene at for første gang 1% av Norges samlede inntekter går til bistand. Og for det andre så har vi for første gang passert 30 milliarder i utviklingshjelp. Så det vil jeg bare si. Derfor så SV viktig i bistandspolitikken også. Ja, først skal jeg svare på asylpolitikken. Og Fremskrittspartiets Ungdom det første ungdomspartiet i Norge som har en person med innvandrerbakgrunn som leder. Han heter Himanshu Gulati og fra India. Så å kalle partiet vårt fremmedfientlig, det synes jeg virkelig at du skal holde deg alt for god til å gjøre. Og så det også sånn at Fremskrittspartiet, vi har kritisert regjeringen for at vi mener at folk sitter alt for lenge på asylmottak i dag. Folk sitter flere år og vet ikke om de får opphold eller ikke. Fremskrittspartiet vil at alle som forfulgte og som trenger å få opphold i Norge, skal få opphold i Norge. Vi skiller oss ikke noe ut der fra andre partier. Og så vet vi også at 10% av de som kommer i dag faktisk mindreårige. Det barn mellom 15 og 18 år. Og veldig mange av de forsvinner inn i Oslo uten at vi vet hvor de eller hvem de og det vil vi gjøre noe med. Og så vil jeg svare på bistandspolitikken. Fordi Fremskrittspartiet et parti som sier oss akkurat sånn som vi mener. Og vi mener at Norge har gitt alt for mye bistand til statsledere som også korrupte. Vi vet at penger har gått til privatfly, vi vet at det har gått til egne lommer, og det kan vi bare ikke tillate. Og så vi veldig glad i Høyre. Og de største sakene også som kommer til å bli forandret helse, skatter og avgifter, og også eldreomsorg. Ja, fordi vi vil at alle skal få lovfestet plass til sykehjemsplass man blir eldre. For der også dere mye, mye flinkere enn det vi norske til å passe på familien og de eldre. Først asyl- og innvandringspolitikken. Norge fører nå den strengeste
asylpolitikken noen gang. Det er helt forferdelig. Og hvis dere vil gjøre noe med det, så er Rødt den eneste partiet som helt konsekvent forsvarer flyktningens rettighet. Jeg må jo dessverre si, jeg synes dere skal stemme på venstresiden, men Rødt er det eneste partiet som konsekvent har forsvaret flyktningens rettigheter. Antirasistisk senter har vist at flyktninger har blitt sendt tilbake, blant annet til Etiopia, mot FNs anbefalinger. Vi kan ikke ha en flyktningpolitikk som er sånn. Og det er nesten ingen som kommer til Norge. Det er laget et bilde av at det kommer 100 000 millioner. Det er bare tull. Norge kan ta imot mange, mange flere. Og kan la være å kaste ut barn når de blir 18 år. Kan la være å stille krav til at du skal ha masse penger i banken for å få familien din hit. Kan la være å la papirløse gå på gaten i år etter år etter år, så de blir kriminelle og rusmisbrukere. Vi kan ha en mye mer solidarisk innvandringspolitikk. Men det er ingen som tar helt den diskusjonen på Stortinget. Så man må få Rødt inn på grunn av det, og på grunn av antikriget. Vi er veldig tydelig sted. Og så det er bistand. Rødt sier at vi skal fortsette å gi minst 1% som Norge gir nå, men vi kan gi også mer, og at det skal bidra til demokrati og utvikling, til helse, utdanning, til kvinnerettet bistand, miljø og til arbeiders rettigheter. Så vi er opptatt av en viktig ting, og at dette skal bryte med politikken til IMF, altså International Monetary Fund, og med Verdensbanken, The World Bank. Og det er fordi at de vil ha privatisering, de vil ødelegge arbeidslivet for folk, de vil at det skal kuttes i pensjon og offentlige utgifter. Vi vil at Norge skal føre en politikk som er solidarisk og mot IMF og Verdensbankens politikk. Hei. Skal si noe om to ting, om bistand og asylpolitikk. Venstres bistandspolitikk handler om å redusere fattigdom, styrke menneskerettigheter, åpenhet, demokrati og bekjempe korrupsjon. Vi vil opprettholde et høyt nivå på bistanden, men det skal ikke være en blind bistand. Det skal være en bistand der man også stiller krav. Vi vil ha en gjennomgang av hvordan bistand fungerer, sammen med de andre skandinaviske landene. Og vi vil sørge for at kunnskapen vi har om bistand og hvordan det fungerer i de landene vi sender bistand til, skal være uavhengig av utenriksdepartementet i Norge, slik at man ikke blander norske interesser og bistand. Jeg vet ikke så mye om akkurat om deres land, dessverre, det må jeg si. Men ja, det aner meg at jeg kommer til å lære litt om det i kveld. Når det kommer til asyl, det er helt riktig som det ble sagt at denne regjeringen fører den strengeste asyl- og flyktningpolitikken noensinne. Det viktigste for oss i Venstre er å sørge for at ingen barn blir straffet for feil voksne har begått. Vi vil gi amnesti til asylbarn som har vært lenge i Norge, som er kanskje født oppvokst i Norge, bodd her i 8 år. De skal ikke sendes til et land de aldri har vært i. Det er det viktigste for oss på asylpolitikken. Ja, vi ble jo angrepet for å ha streng asylpolitikk. Arbeiderpartiet har streng asylpolitikk, men rettferdig. Alle som kan beviser og begrunner at de har rett til beskyttelse skal få det. Og det er bevis på at mange som sitter her, og inkluderer meg og mange andre, har fått det. Og det er veldig synd at SV greper oss for det, fordi at de synes det jo i regjeringen og har vært med på å bestemme at slik er det. Vi skal være strenge, men rettferdige. Synd at vi blir angrepet nå her. Når det gjelder bistand, SV kaller det utvikling. Bistand og utvikling er en sak av det samme side. De pengene vi gir, de skal gå til folket. De skal gå til skole, de skal gå til å produsere mat, og de skal gå til rent vann. Tusen takk. Bare en liten kommentar angående det med bistand og spørsmålet om hvordan dere skal merke forandring. Jeg er helt sikker på at når det gjelder Etiopia og forholdene der, at man vil merke at man stiller mer krav til alle disse pengene som skal gå til jeg husker hva presidenten heter, men jeg vet at Etiopia trekkes som eksempel, dårlig eksempel på bistandspolitikken i Norge. Hver gang vi diskuterer utenriks i høyre kretser, så trekkes Etiopia som en dårlig eksempel. Fordi man gir penger til et land som ikke, man ser ikke framgang når det gjelder ytringsfrihet, religionsfrihet, organisasjonsfrihet. Så der, hvis de blir borgerregjeringen, så kommer de til å stille mer krav
Veldig fint med bistand, som SV sier, veldig fint, men det må jo, man må ha resultater også når det gjelder demokratiseringsprosessen og menneskerettigheter. Vi har ikke så mye tid. Jeg forstår at dere har mer å si, men vi har ikke virkelig så mye. Vi tar mer spørsmål, og dere får sjanse å svare. Johannes. Takk. Dette valget handler for min del om sikkerhet, eller skal jeg stemme for min samvittighet? Som norsk statsborger med etiopisk bakgrunn, så vil jeg gjerne, jeg stiller krav til alle de partiene som sitter her, og det gjelder om bistand igjen, fordi bistanden som gis til Etiopia, er ikke resultatorientert. De bare gis år etter år, uten å kreve noe som helst fra den sittende regjeringen. Så vi kjenner AP som en stor støttespiller for den sittende og brutale regjeringen. Og for meg, så jeg har allerede gitt min stemme. Det strider ikke mot norsk sikkerhet å si at mannen med briller har fått min stemme. Det er fakta. Så jeg ønsker å høre fra dere hva dere skal gjøre når det gjelder om det krav er litt annerledes fra resultatorientert. Fordi når vi snakker om resultatorientert bistand, så dere vil gjerne se resultatet, for dere kan gi mer penger. Okay. Så jeg ønsker å høre fra alle de partirepresentantene hva har dere tenkt å gjøre med bistanden igjen? Fordi AP duger ikke for min del. Ok. Jeg tror jeg har ikke noe mer å si, fordi han og de andre har sagt mer om bistanden. Jeg har stor bekymring om bistanden igjen. Kanskje dere, representanter fra forskjellige partier, når dere kommer til en innvandrergrupp, kanskje dere tenker at asylpolitikk er på høyere agenda, men det er ikke det. Vi etiopiere er politisk mest aktive innvandrere, spesielt i Norge. Kanskje dere har merket til i de siste årene, vi demonstrerer, sender opprop hver gang, og det er vitner egentlig i Oslo gata, spesielt Karl Johan. De som sitter i Stortinget, de hører ikke på oss. Det er etiopiere, ja, det er vanlig, de kommer. Ingen vil ta imot oss. Ingen tar våre appell. Det er skrekkelig. Vi krever at Norge er de første land, spesielt i Europa, som gir millioner av millioner til en diktator. Vi vil ikke komme til vestlige land som asylsøkere. Vi vil ikke være asylsøkere, egentlig. Ikke gi dem penger. De dreper opposisjonen. De jager bort oss fra vårt hjemland. Og de havner her. Så det er de første prioritet. Det er de første kravet vi stiller til norske politikere. Så vi vil at dere tar dette budskapet til overordnede. Og hvis dere oppfyller dette kravet, dere får våre stemme. Takk. Takk skal du ha. Ok, det var mer av kommentar enn spørsmål, så tar mer spørsmål. Takk at jeg får sjansen, og jeg trenger at min stå og stand. Her jeg ser syv partier, men det er åtte. Vi mangler Senterpartiet. Jeg vet ikke hvorfor det har kommet hit. Og så vi deler de åtte partiene i to part. Den ikke-sosialist deler, og så borgerlige partiene. Og så når det gjelder oss etiopiere, vi har opptatt av to ting. Den ene er hjemlandet vårt, og så politikken her i Norge, som vi lever her. De siste åtte årene har vi sett de rødgrønne regjeringene
Også når det gjelder bestanden, vi var ikke fornøyd med SV i utviklingspolitikken, også Arbeiderpartiet på utenriksparten. Så ved flere anledninger har Høyre uttalt å forandre bestandspolitikken når det gjelder Etiopia, så det gjenstår å se den. Jeg har et spørsmål angående politikken her i Norge. Vi var fornøyd, den andre dilemma er at vi var fornøyd med politikken her i Norge med de rødgrønne regjeringene de siste 8 årene. Men ifølge målingene, det er borgerlige partier som skal ha regjeringen i kommende uke. Så hvis Høyre kommer til makten, kanskje for eksempel Erna Solberg som statsminister, så de skal styre landet til Høyre siden. Og Høyre representanter sa at dere skal ha trygge arbeidsplasser. Samtidig sier dere at de skal privatisere disse. Så hvordan skal dere beholde arbeidsplasser og garantere trygge arbeidsplasser? Takk skal du ha. Noen som vil stille spørsmål? Først, jeg har to ting å si. Det første er å presisere angående bistandspolitikken. Egentlig, dere får mange spørsmål angående rundt omkring her. Men det første ting som jeg vil presisere, som for eksempel fra Arbeiderpartiet sa, at vi ikke er egentlig imot bistand til, kan jeg si, utviklingslandene. Det er ikke bare Etiopia, men det er mange land som vi må tenke, faktisk. Og det andre ting er at, nei, det, i forhold til bistand, så er det sånn at fra de to, ja, det første, den tidligere utviklingsministeren Solheim fra SV, så han har vært i Etiopia, og så han glorifiserer at Etiopia er i et land som har håp om å utvikle seg videre. Og så ikke bare det, og det nåværende som har duket til, egentlig, til å sitte på den utviklingsstolen, Heikki Holmås, eller Holmås, noe sånt, han var også der, og så han har sagt egentlig det samme, egentlig, høres ut det samme. Så det er egentlig de begrunnelsene som jeg har hørt også fra Arbeiderpartiet om disse rettighetene, de der er egentlig bare ord, men i praksis er det de ser, de besøker landet, og så de besøker akkurat de påfatene som de har fått, egentlig, så kommer de også med positivt inntrykk. Det er det eneste ting. Det andre er spørsmålet gjelder på høyre fløyen, Fremskrittspartiet, også Høyre, som er mest opptatt av penger, tror jeg, også skatt eller selse, og alle de tingene, sånn toppskatt, fjerne toppskatt, også skattelettelse til alle sammen. Det høres veldig bra ut. Hvis jeg får, ja, men hvis jeg får penger i lomma mi, så er det greit. Men samtidig er det sånn at dere er for privatisering av tingene. Altså egentlig, det høres ut som at jeg får mer penger også for å betale til private skoler, private sykehus og slike ting. Så ja, egentlig det spørsmålet er til alle sammen. Dette er til alle, og jeg skal, dette er en slags suppleringsspørsmål til Sami. Dette er angående arbeid. Og dere har sagt veldig mye flott ord. Dere er for integrering, dere er for arbeid, og dere er mot rasisme. Og jeg ser, jeg opplever også, man ser i statistikken, det er veldig mange innvandrere,
Også veldig mange etiopiere med høy utdannelse og kan ikke komme til arbeidsmarkedet. Vi har ikke mulighet for å bli sett og vurdert. Hva tenker dere? Vi har enormt mye ressurser. Vi vil bidra, men veien er stengt. Ja, først til FRP. Det holder ikke med å vise en person og så si at FRP et innvandrervennlig parti. Det holder dessverre ikke. Representanten må svare på spørsmål. Hva mener dere når dere skriver i programmet deres at FRP ikke vil ha flere mennesker til Norge som kommer utenfor vestlig kulturkrets? Det krever jeg et svar på, og det stemmer. Det er slik det lyder. Og så skal jeg bare et par ord. Jeg skjønner at dere er ikke fornøyde på en god del ting når det gjelder rød-grønne regjeringens bistandspolitikk, og da spesielt mot Etiopia. Men jeg vil allikevel sikre dere om at det er venstresiden som ønsker en rettferdig verden aller mest, og jobber aller mest for en rettferdig bistands- og utviklingspolitikk. Og hvis det er mangelfullt, så må vi rette på det. Jeg kjenner fra mitt eget land, Tyrkia, som også begår noen feil mot en del folk i sitt land. Men jeg krever ikke at Vesten skal droppe all dialog og all relasjon med Tyrkia for det. Fordi at jeg vet at det er folk der som er avhengig av den dialogen, den bistanden utenfra. Når det gjelder Arbeiderpartiet, så må jeg beklage Fadima. Det er faktisk slik at SV har tatt dissens i regjeringen, så SV har ikke ansvar i den strenge asylpolitikken som regjeringen fører nå. Og hvis vi blir sterke i regjeringen, så kan vi bidra til en mer human og mindre streng asylpolitikk fortsatt. En bitteliten ting. Og så utfordringen med å stemme på Høyre. Det er at hvis Høyre kommer til makten, så skal de mest sannsynligvis samarbeide med FRP. Og derfor mener jeg at en stemme til Høyre er egentlig en stemme til FRP. Ja, nå vet ikke jeg hvor du har vært i hele debatten, fordi at jeg har jo akkurat sagt at Fremskrittspartiet er det partiet som nest flest innvandrere stemmer på, fordi de er akkurat enige med de samme sakene som Fremskrittspartiet. Så si at alle de innvandrere ikke vet hva de driver med, det blir jo helt tullete. Og så er det også sånn at jeg er fra Fremskrittspartiet, jeg kjenner programmet vårt, du er fra Rødt. Du er fra SV. Du er sosialistisk, du vet ikke hva vi mener. Fremskrittspartiet har lyst til å ta inn alle som trenger opphold i Norge. Vi har lyst til å ha inn arbeidsinnvandring, og vi skal ikke stramme noe og kutte grenser eller noen ting. Og så er det også sånn at en stemme til Ap er selvfølgelig en stemme til SV. Ikke sant? Og så er det også sånn at det er dere som står for den integrerings- og innvandringspolitikken som er i dag. Man kan ikke sitte i regjeringen og si at nei, alt er Arbeiderpartiet sin skyld. Og så er det også sånn at Fremskrittspartiet var det første partiet som begynte å stille krav til bistandspolitikken. Og det fikk vi kjempekjeft på i veldig mange år, fordi vi sa at vi må se hva penger går til. Og vi vet at hvis Rwanda, folkemord, altså vi vet at norske penger, vi har ganske mye blod på hendene her, altså. Så at der må vi si stopp. Og så er det også sånn at jeg vil bare si at SV hadde aldri klart å få alle til å få barnehager hvis ikke de hadde brukt private. SV bruker private barnehager. Og hvorfor gjør de det? Jo, fordi hvis staten betaler, så kan man velge om man vil bruke private eller offentlige. Så er det cirka kanskje 1% i Norge som er ordentlig rike. Så har vi mye politikk rundt bistand, sett at det skal gå mer direkte gjennom fagforening og organisasjoner, at man skal ha kontroll på det, men bistand er mer enn penger, som Gulay sa. Det kan være også å gi råd om hva er sikkerhet på arbeidsplassen, om kvinners rettighet, om helse. Det går an å lære av hverandre, sant? Man kan lære av det Norge har fått til, og Norge kan lære det Etiopia har fått til. Men så er det asyl, og det er... Altså, du må gjerne forsvare ditt parti og si at det er antirasistisk, men det er ikke det. Det er ledende politiker i FRP som har sagt at muslimer bidrar til snikislamming av Norge. Hvordan forklarer du det? Det er ledende folk i Fremskrittspartiet som sa at innvandrere ødelegger Norge. Vi lever i Disneyland og er naive hvis vi tar imot flere innvandrere. Og så har jeg lyst til å si noe til arbeidsliv. Jeg mener at det er helt forferdelig at jeg tror i 20 år så er det 3 ganger høyere arbeidsledighet blant innvandrere enn
norske befolkningen, og mye høyere blant folk fra afrikanske land. Og det er noen konkrete ting man kan gjøre. Man kan ha mye mer effektive sånn godkjenningsordninger for folk som har utdanning fra utlandet, og det kan være i hele landet. Det har vært et krav i mange år som enda ikke er på plass. Og så må det offentlige gå foran. Jeg mener det offentlige, det er nok med praksisplass, der går folk på praksis og kurs og kurs. Folk, det offentlige, kommuner, fylker og staten må ansette innvandrere på fast basis, og da kan de vise at... Ja. Også en helt symbolsk sak som jeg mener er viktig, og det er at Norge skulle, eller myndighetene skulle sagt ja til at det lover å bære religiøse hodeplagg i politiet. Og hvorfor det? Fordi det handler om retten til arbeid, og det er en symbolsk viktig sak for å si at vi vil at minoriteter skal jobbe uansett hvilken religion eller hva de har på sitt hode. Men at det er en sånn symbolsk liten sak som regjeringen kunne ha gått foran på. Nå forstår jeg at nå reiser vi oss, nå sitter vi ikke lenger. Ivrige damer i norsk politikk, det er bra. Jeg tenker det er bra at vi alle er ivrige. Jeg har lyst til å snakke litt om arbeid. Fordi Norge går så det suser. Veldig mange har arbeid, men så er det dessverre noen grupper som ikke har arbeid i så stor grad, og en av dem er innvandrere. Og det må vi ta på alvor. Og jeg er faktisk enig med min politiske kollega her fra Rødt, at det må vi ta på alvor med noen konkrete tiltak. Både det med å godkjenne utdannelse, men også at det offentlige har et ansvar for å rett og slett kvotere inn innvandrere, som er meget kloke og dyktige. Så er det dette med bistand. Der har vi sett de siste årene at det har vært en vridning i bistandspolitikken. Det må vi bare erkjenne. Og jeg synes ikke hverken SP eller Arbeiderpartiet har så mye å skryte av på den fronten. Vi så når Bondevik var statsminister, så var det mye mer støtte til prosjekter og organisasjoner. Nå har det gått mye mer over til å støtte regimer. Og mye av bistandspengene brukes rett og slett til miljøprosjekter. Så det å støtte prosjekter som spesielt går til kvinner, til barn, til kvinners helse, men også utdanning, vi må vri bistanden tilbake til det, og ikke støtte regimer, sånn som da dere sier veldig tydelig til oss nå, om Etiopia. Jeg kommer i morgen til å skrive et referat fra dette møtet, og så sender det til Knut Harald Hareide, som er vår partileder. Og til Odd Jostein Sæther, som jobber med utenrikspolitikk på Stortinget. Jeg tror det er veldig viktig, og de skal få vite eksakt hva dere mener om den saken. Ja, jeg fikk et par spørsmål her. Først var angående hvordan Høyre tenker rundt det med trygge arbeidsplasser. Jeg har ikke sagt at vi skal privatisere arbeidsplassene. Jeg har sagt at det offentlige kan betale for når man blir syk og får hjelp hos private, så kan det offentlige betale for det. Så det er det offentlige som betaler uansett. Samme eksempel som blir dratt frem her, barnehage, der er både private og offentlige barnehager. Det er ikke sånn at de arbeidsplassene på de offentlige har blitt borte, tvert imot. Så det er fortsatt kommunale barnehager, og så videre. Så, og en annen ting, ofte så blir vi skyldt for privatisering. Det er to forskjellige ting. Det er privatisering, og så har du noe som heter konkurranseutsetting. Altså, når du får gi sjansen til private å konkurrere på samme vilkår som de offentlige, så blir de offentlige også gode samtidig. Og det har vi mange eksempler på, enten det gjelder barnehage, sykehjem og så videre. Jeg forstår at dere er veldig bekymret over politiske situasjonen i Etiopia. Og som jeg sa, jeg skal ikke gjenta meg, de vil bli stilt krav, og de vil bli også resultatorientert, som du sa. Det at man ser resultater for oss kan fortsette med bistand. Vi så det ikke bare i Etiopia, som noen har sagt, men for eksempel land som Kina. De fortsetter, de går veldig bra økonomisk, men når det gjelder menneskerettigheter, så er alle er enige at det ikke er så bra. Men allikevel så får de fortsatt bistand av Norge. Mange andre land, kanskje i Afrika, skulle kanskje trengt bistand og hjelp fra steden, for eksempel, som land som Kina. Og så er jo dette her med,
Ja, at dere er opptatt av situasjonen i Etiopia er veldig bra, men jeg vil også at dere skal være opptatt av situasjonen her i Norge. Alle sammen, andre minoritetsgrupper skal jobbe, skal sende barna sine på skolen, skal integrere seg. Og jeg ser frem til om 2, 5, 10 år at jeg ser en etiopier som løper mellomdistanser for Norge. De er så flinke internasjonalt, så det kommer, men det var tid. Så parallelt at dere tenker i hjemmelandet, tenker også at dere klarer dere her i Norge og deres barn. Jeg vet at de bor mye ressurser i dere, som alle andre. Takk. Bistand igjen. Jeg er helt enig med dere at bistandspengene skal ikke gå for å drepe mennesker. Derfor så har vi kontrollmekanismer. Gjennom FN så skal vi kontrollere at pengene skal gå til de prosjektene det er ment for, og ikke til å drepe mennesker. Forresten så gir vi ikke cash til diktatoren. Det vi gjør er at vi finansierer prosjekter, bistandsprosjekter gjennom organisasjoner vi stoler på. Og jeg kan trekke to eksempler. Det ene er prosjektet som heter Noregreg. Det går til de 4 største universitetene i Etiopia for å finansiere bachelor- og masterutdanningene i Etiopia. Hvem er det som har gode av? Det er jo etiopiske unge mennesker. Og vi tar imot mange studenter i Universitetet i Oslo og i Høgskolen i Oslo Akershus, der jeg jobber. Det er bevist, det er jo bistand. Det andre, Norske Utviklingsfondet, de finansierer vi for at de skal finansiere igjen til å produsere mat. Det er familier, det er små prosjekter, det er helt sikkert noen dere kjenner til også. Norske Sanitetskvinner, de finansierer vi. Prosjekter som går direkte til prosjekter kvinner, etiopiske kvinner, driver selv. Dette er eksempel på de prosjektene, bistandsprosjektene, rød-grønne regjeringen gir, særlig Arbeiderpartiet, som det har blitt sagt her. Det andre dere er opptatt av, at dere ikke blir hørt av regjeringen, det er veldig leit hvis det skjer, men jeg er helt sikker på at dere blir hørt, fordi jeg vet at de politikerne våre som sitter på Stortinget, de kjenner til saken deres veldig, veldig godt. Og det betyr at dere har belyst saken deres veldig godt. Så er det arbeid. Jeg er helt enig med dere. Man skal ha trygg arbeidsplasser, og det er Arbeiderpartiet veldig opptatt av. Som jeg sa innledningsvis, så skal vi skape flere arbeidsplasser, og politikken vår har 2 bein. Det ene, det er skape, og det andre, det er å dele. Skape gjennom fellesskapet ved å betale skatt, derfor er vi veldig opptatt av at alle skal jobbe. Jeg vet det er et utfordring både for etiopiere, somalier og alle andre innvandrere å komme inn i norsk arbeidslivet. Jeg vet at dere er høyudannet, jeg vet veldig mange av dere står utenfor arbeidslivet. Dette er en utfordring vi skal jobbe med, og vi skal løse sammen, vi skal finne løsninger. Jeg sier ikke at dere alle sammen blir ansatt i morgen, men jeg vet også mange av dere er allerede her i jobb, og måten å gjøre det for eksempel, det er å hjelpe hverandre for å komme inn i arbeidsplasser. Jeg har for eksempel påvirket min arbeidsgiver for å gi flere somaliere jobb. Jeg vet de er potensielle ressurser, og i dag så er de ansatt. På den måten så kan vi jobbe sammen, men det er også en sak vi kan kjøre uansett hvilken regjering som kommer til makten, så er det utrolig viktig for innvandrere å få jobb. Det er vi helt enige i, Arbeiderpartiet er veldig enige i, og det er derfor vi har slagordet som heter «Alle skal med». Alle skal få arbeid. Tusen. Hei. Jeg lurer på om jeg skal begynne å si litt om arbeid, for det er en viktig sak for oss i Venstre. I dag er det sånn at ca. 1/3 av alle mellom 18 og 67 år, altså i arbeidsalder i Norge, jobber ikke. Og for mange handler det om sykdom, men for mange så er det et ønske om å jobbe. Kanskje de ikke får jobb på grunn av arbeidsgiveres fordommer, kanskje fordi de har en funksjonshemming, kanskje fordi de ikke har like høy arbeidskapasitet som mange andre som jobber i Norge, eller kanskje fordi de har en annen hudfarge eller snakker norsk på en litt annen måte. Mye av det handler om fordommer. Vi tror i Venstre at hvis vi skal kunne leve like godt i fremtiden som vi gjør i dag, så må mange flere jobbe. Og da må vi legge til rette for at flere kan jobbe, enten det er fulltid eller deltid. Vi vil helt konkret
gjøre noe for å stoppe det nye klasseskillet som har blitt i arbeidslivet. Der det handler om de som er innenfor og de som er utenfor. Og mange av dere er blant de som er utenfor. Vi vil prøve en ordning med flere midlertidige ansettelser. Det er det mange på venstresiden som synes er en dårlig idé. Vi vil prøve det. For vi tror at hvis flere får muligheten til å få en jobb, selv om det er en midlertidig jobb, og får muligheten til å vise hva de kan, så er det en mulighet til å komme inn i arbeidslivet og gå forbi de fordommene som mange arbeidsgivere har. Vi vil også ha et forsøk med anonyme søknader, der du sender inn søknad og CV på vanlig måte, men at det, liksom, navnene ikke synes i offentlig sektor, for å se om det kan gjøre at flere med utenlandske navn får mulighet til å komme på intervju og få jobb. Og så vet jeg også at mange av dere har høyere utdanning, og høyere utdanning fra andre land. I Norge er det veldig vanskelig å få godkjent utdanningen sin, hvis du har utdanning fra et annet land. Det må vi gjøre noe med, for det sitter masse kompetanse og kunnskap hos folk som har tatt utdanning i andre land, som vi ikke forstår i Norge, og som vi ikke klarer å oversette til vårt språk, sånn at det var å godkjenne mer utdanning. Det er viktig for oss. Og så kan jeg ha en kommentar til offentlig og privat, for det er litt spennende. Og det høres så enkelt ut å snakke om det, men det er egentlig ikke det. Vi i Venstre, vi vil ha en sterk offentlig sektor. Vi vil ha en offentlig skole, vi vil ha offentlig helsevesen, men vi vil også gjerne bruke private til dugnader, for eksempel for å få unna helsekøer og den type ting. Og for oss så er det er ikke viktig for oss om tilbudet er offentlig eller privat, så lenge det er bra. Ja, og det er vår holdning til det. Spørsmål. Altså for noen år tilbake var det sagt på en debatt fra Arbeiderpartiet-deltaker, så sa han at hva er det som kommer til å skje med oss innvandrere som bor faktisk i Norge, som har kvalifikasjon, som har språk på plass, som har altså relevant utdanning. Når østeuropere og vesteuropere begynner å komme til Norge for å ta arbeid fra oss. Hva er planen nå? Har dere langsiktig plan angående oss innvandrere som er bosatt i Norge? Det ser ut som det er veldig mange vesteuropere som kommer og tar jobben fra oss, eller østeuropere. Kan dere svare på det? Takk. I SV at det viktigste å gjøre, det er å sørge for at arbeidsinnvandringen ikke fører til sosial dumping. At norsk lønn bevares, norske arbeidsrettigheter bevares. Og SV også mener at vi ikke bare skal motta arbeidsinnvandring fra vestlige land, og ikke bare fra EØS-området, men fra hele verden. At arbeidsinnvandring kan være en god ting for Norge, bare at vi passer på at norske arbeidsvilkår ikke svekkes. Nå er det sånn at regjeringen har hatt en flertallsregjering, og det betyr at alle forslag som de legger frem i Stortinget kunne ha blitt godkjent. Sånn at mange av de problemene som er her i dag er på grunn av regjeringen ikke tatt tak i det. Men Fremskrittspartiet vil også som Venstre og Høyre at vi skal bruke mer midlertidige arbeider, sånn at folk kan få komme inn og få muligheten til å prøve seg. Vi vil også at utdanningen deres skal godkjennes, for det har ikke regjeringen tatt tak i dag. Da er det sånn at den utdanningen dere har må overføres til norske forhold, så norske skjønner hva det er, og sånn at dere kan bruke den og ikke må begynne på nytt igjen når dere kommer til Norge. Så det er viktige ting for oss. Og så er det også viktig med norskopplæring, fordi i dag så er det ikke sånn at alle som kommer til Norge får tilbud om å få en norskopplæring, og det ønsker vi også å forandre på. Og så ønsker vi også at man skal få en eksamen når man har tatt norskopplæring, så man kan komme til med til arbeidsgiveren sin. Takk. Vi skal avrunde. Ja. Til spørsmålet om østeuropere, vesteuropere og oss, så er det utrolig viktig at vi ikke gjør hverandre til problem. Rødt er opptatt av det. Folk er aldri problem. Vi må si hvem som har makt, det er de som har ansvar.
Og som SV sa, det er viktig å ha like rettigheter, like lønn, like arbeidstid, like sånn muligheter, eller like sånn, hva skal jeg si, at man går ikke mange midlertidige stillinger, men faste og heltidsstillinger, nettopp for at arbeidsgiver ikke kan misbruke innvandrere som kommer og skal la de jobbe midlertidig og få nesten ingen lønn. Så det med like rettigheter er utrolig viktig. Men så er det diskriminering i Norge. 24% av innvandrere får ikke jobb på grunn av deres navn, var det en undersøkelse som viste. Bare på grunn av deres navn. Det er veldig høye tall. Og da må man kanskje tenke at vi må straffe diskriminering mer. Eller, jeg mener i hvert fall at det offentlige må gå foran med et godt eksempel og ansette mange flere innvandrere. Det kan vi gjøre. Og så har jeg lyst til å si til slutt da, at hvis dere vil ha en stemme på Stortinget som er tydelig mot krig, at Norge skal gå inn, vi var mot at Norge gikk inn i Libya, Afghanistan og Irak, og vi er mot at Norge skal gå inn i Syria. Hvis dere vil ha en stemme på Stortinget som sier nei til det, så stem på Rødt. Hvis dere vil ha en stemme som forsvarer flyktninger og innvandrere, så stem på Rødt. Hvis dere vil ha en stemme som er mot bistand til diktaturer, men for å utvikle demokratiske regimer, så stem på Rødt. Hvis dere får at vi skal slutte med olje og utvikle miljøvennlige alternativer, så stem på Rødt. Hvis dere får offentlige velferdsordninger, ikke private, så stem Rødt. Hvis dere er mot sosiale forskjeller. Det er en stor pakke der for å stemme Rødt inn på Stortinget. Jeg forstår at dere er veldig opptatt av deres eget land. Det forstår jeg veldig godt, for det er vi som bor i Norge også. Jeg har lyst til å gi et lite håp for at et land kan forandres. Det har ikke alltid vært like bra i Norge. Det er bare 100 år siden for eksempel kvinner fikk stemmerett, og det feirer vi i år. Og jeg oppfordrer spesielt av alle kvinner til å bruke stemmeretten sin i år. Det er viktig at vi stemmer med dette valget. Så til sluttinnlegget for KrF. Vi ønsker selvfølgelig et regjeringsskifte, det gjør vi. Og vi ønsker at KrF og de kristne verdiene skal få en sterk rolle i det. Og som sånn, jeg nevnte, så er vi for et samfunn med plass til alle. Jeg leser på visitkortet mitt, det kan dere få etterpå. Jeg er for valgfrihet for familiene, som jeg begynte med, og for tryggheten i hverdagen. Og så har vi menneskeverdet i sentrum. Så vil jeg ønske dere alle sammen et riktig godt valg. Når det gjelder arbeidsinnvandring og siste spørsmål, så mener vi at Norge trenger arbeidsinnvandring, fordi det er så mye som skjer i Norge, heldigvis, i motsetning til mange andre europeiske land, hvor man opplever finanskrisen. Vi må bygge, bare et eksempel i Oslo, så må vi bygge et klasserom hver uke. Det er mange skoler i løpet av et år. Også i tillegg til sykehjem, bolig, og så videre, og så videre. Så vi trenger folk som kommer og har kompetanse, vi trenger dem. Men så er det jo oss, hva skjer med oss? Jo, vi må konkurrere med lik virkår med alle andre. Mangler vi noe, så må vi prøve å gå mer utdanning, etter utdanning, videre og den, lære oss bedre om oss, og konkurrere som alle andre. Og så var det, hvis jeg skulle si et par ord til slutt, jeg må si at det viktigste er at dere skal bruke stemmeretten, fordi dere er veldig opptatt av demokratisering i for eksempel Etiopia, som dere kommer fra. Og da er det viktig at vi, som også borgere i Norge, at dere også bruker stemmeretten. Det gjør alle sammen, ikke bare dere. Alle militære som må bruke stemmeretten. Og så håper jeg at dere stemmer borgerlig og Høyre. Jo, fordi det er det vi garanterer at vi skal satse på skolen. Skolen er veldig viktig for våre barn. Så takker jeg igjen for invitasjon og for hyggelig debattmøte. Det var et utrolig viktig spørsmål som blir stilt her. Hva er planen videre for oss? At østeuropere kommer og jobber i Norge betyr ikke at de tar arbeidsplasser fra bare innvandrere. De tar jo arbeidsplasser også fra nordmenn. Så det vi gjør er at vi skal jobbe for rettferdig arbeidsmarked som er fritt for diskriminering og fordommer. Det skal vi jobbe sammen for, og vi skal jobbe for at alle som trenger arbeid skal få det, for det tjener samfunnet vårt. Når du arbeider og jobber,
Da betaler du skatt, og du finansierer fellesskapet til å finansiere billig barnehage, billig transport, billig bolig og gratis sykehusopphold. Det er det vi ønsker. Derfor så skal vi jobbe hardt for at alle som ønsker å jobbe skal få det. Særlig de som er kvalifiserte, særlig de som snakker norsk, særlig de som ønsker det. For det er ikke alle som heller vil jobbe. Men de som vil, det skal vi sørge for. Og det skal jeg selv, Fatima, jobbe for sammen med dere. Jeg kommer til å besøke dere når valget er over. Så er det sluttinnlegget. Norge trenger en regjering med en aktiv arbeidspolitikk og tøff kamp mot sosial dumping. Det er oss. Vi skal jobbe, vi skal si nei til sosial dumping, og vi skal si ja, en inkluderende arbeidsliv, en inkluderende parti, og det er oss. Billig barnehage, billig sykehusopphold, gratis offentlig skole, det er det vi skal jobbe for, og vi ønsker å ha med dere alle sammen. Gå til valg, og stem på oss. Vi trenger dere. Takk. Et arbeidsmarked er nettopp det. Det er et marked for arbeid. Og et arbeidsmarked fungerer ganske likt som mange andre markeder. Og jeg tror at for å unngå sosial dumping på den måten at østeuropeiske arbeidstakere jobber for et østeuropeisk firma, men i Norge, og jobber for 20 kroner i timen, for å unngå en sånn situasjon, så er det beste vi kan gjøre å innføre en nasjonal minstelønn i Norge. Og si det at i Norge skal de som jobber i Norge skal ikke ha en lønn som er lavere enn denne streken. Hvor vi setter den kan vi se på. Men det er Venstres tiltak for å unngå sosial dumping og for å sikre at de som jobber i Norge konkurrerer i det arbeidsmarkedet på like vilkår. Det er et forslag som den rød-grønne regjeringen ikke har støttet, men som vi kanskje kan få mulighet til å gjennomføre etter valget nå. Så vil jeg si til slutt, nå ser det ut som det blir et nytt flertall på Stortinget. Vi er veldig glad for det, for vi har vært litt i skyggenes dal i de siste 8 årene, vi i Venstre, med en flertallsregjering som vi ikke har vært en del av. Og hvis man vil ha en ny regjering som både tenker på miljø og på de svakeste i samfunnet, så kan det hende at Venstre kan være et godt valg for dere som er opptatt av det. Takk. Jeg vil takke panelet for en hyggelig debatt, og alle dere for gode spørsmål. Jeg vil bare si at SVs minoritets- og innvandrings- og asylpolitikk står på det her arket som jeg har da satt over der. Ta gjerne en titt og diskutere med meg etterpå. I tillegg så har jeg med meg hva SV har fått til i regjeringen, og her står det alt det vi har fått til i bistandspolitikken. Så hvis dere vil ta en titt, gjør gjerne det nå etterpå. Jeg skal si at med SV i regjering så har det blitt forskjeller. Jeg vil trekke fram to ting. Det ene er at vi har faktisk ikke en kristen formålsparagraf på skolen lenger. Formålsparagrafen på skolen er religionsnøytral, og det mener jeg er utrolig, utrolig viktig. Og så vil jeg trekke fram at med SV i regjering så er det 700 000 mennesker som betaler mindre skatt i dag, og det er de aller fattigste. Og det skal vi fortsette med. De rike skal betale mye, de fattige skal slippe å betale skatt. SV har ingen rike onkler. Vi er helt avhengige, ja, men vi er helt avhengige at vanlige folk skal støtte oss inn i regjeringen. På arbeid så er SV det eneste parti som mener at vi skal faktisk kvotere minoriteter. Jeg mener at hvis, og SV mener det samme, hvis to mennesker kommer og søker på samme jobb, og hvis de har like kvalifikasjoner, ja, faktisk så skal man positivt diskriminere, og så skal man faktisk ansette den med minoritetsbakgrunn, fordi det er så mye diskriminering som er utover. Hvis dere ønsker en venstre regjering fortsatt, med SV på laget, som vil ha jobbe for et flerkulturelt og miljøvennlig og rettferdig samfunn, i solidaritet med fattige land og demokratisering i disse landene, hvis dere vil redusere forskjeller mellom rike og fattige i Norge, stem SV. Siste ordet er ikke sagt. Hva meningsmålingene sier er en ting, hva dere stemmer i morgen og får til
er noe annet, så stem SV inn i regjering igjen. Hvis dere vil ha den samme helsepolitikken, den samme arbeidspolitikken og den samme skolepolitikken som har vært de siste 8 årene, ja, da skal dere stemme på Arbeiderpartiet eller SV. Hvis dere vil ha noe nytt i regjering, hvis dere vil ha noen som tenker på å være nyskapende og få nye krefter inn i samfunnet, som tenker at det er greit å ha skattelette, for vi tror at folk vil jobbe mer, som synes det er greit å si fra at nok er nok i bistandspolitikken som vi alltid har gjort, ja, så stem på oss, stem på Høyre, eller stem på Fremskrittspartiet, så skal vi gjøre alt vi kan for å blidgjøre dere de neste 4 årene. Takk! Tusen takk, Seifo, for nærmestøkken her. Ja, tusen takk. Jeg vil gjerne takke dere på vegne av Salam Etiopisk Kvinnerforening og på Etiopiske Foreningen at dere har vært. Det har vært en fantastisk diskusjon. Vi håper at dere tar med dere den budskapen som dere har fått. Diskusjon er en ting, og praksisen er en annen ting. Vi håper for en positiv svar for oss, i hvert fall. Og lykke til med valget for alle dere. Ja, Ingun ønsket tidligere kaffe, etiopisk kaffe. Så heldigvis vi har kommet med etiopisk kaffe her for dere. Så, ja. Men, ja. Ja, det vanlige er det blomster, og så jeg tror dere er veldig lei å få blomster på hver når dere går. Særlig jeg ser en ung mann mellom dere, du en lørdag, du skal ikke ta med blomster sikkert. Kanskje hvis du har kona, kanskje til damen. Men det vi diskuterte, så da blir det som Lola sier, spesielt kaffe, matkaffe. Ja, vi regner med dere drikker alle kaffe. Inger og damer, så det blir det kaffen på hver dere en. Og så til dere alle, hva slags vi ikke går nå. Vi skal fortsette bare 10 minutter, og så vi skal oppsummere et av de gjestene har gått. Dere resten fra Etiopia. Fatima vil reklamere nå. De som ønsker det, så er det et møte med G. Støre 4. september på Samfunnssalen. Han skal snakke om hvilken retning samfunnet skal gå. Og der kan dere også stille flere spørsmål dere er opptatt av. Så hvis dere ønsker, så legger jeg plakatene her. Men til det så har jeg lagt masse brosjyre. እንግዲህ ይሄው ልከናል ወረቀት አዙረናል አስተያየት መስጫ እዛ ላይ ጫርጫር እንዳደረጋችሁ ነው እሱን ሰብስቡ ይሄው ይወለላ ላይ የሰበሰበች ነው ስጧት ለሷ እና እኔ እንግዲህ ደህና ይመስላል ሰው እንደጠበቅ ነው አልመጣም ይሄን ነገር ምን እንደሚደረግ እንጃ እንግዲህ ያ ሚሻሻል ይመስለኛል ሰላም ማህበር ያው የመጀመሪያው ነው ይሄን ያረጋው እንግዲህ ቀጥል ይሆናል ግን ቀድም ፕሮግራሙ ሲጀምር ለነበራችሁት አቶ ተዋሰን በጣም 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 ጥሩ በዚህ በፓወርፖይንት የተደገፈ ጥሩ ትምህርት ሰጥቷል እና እሱም በማድረጉ ያው አበባን ቢቀርበት እና ለሰጣው ስለሆነ ወደዚህ ነው እንዲመጣልኝ አቶ ተዋሰን ባንጆና ነው ዶክተር ሰይፉ ሜው እንግዲህ በብዛት ስለረዳህን እናመሰግናለን። ይሄን ቡና ደግሞ ለሶ አሳርሰታ እና መጥቀጣዮች ፕሮግራሞች አሉ። እና አሁን አንድ ፕሮግራም የተለያዩ ፕሮግራሞች አዘጋጅተናል። ቀኑ አንዱ ፕሮግራም ያሰብንበት ቀን በ28 ነበር ሴፕቴምበር 28
አሁን ካንዳን ሰዎች ሲሰማ ሆነ ዝግጅት አለ የሚባል ነገር ሰማው እና በፊት ነው የተጻፈው ስለተባለ እሱን ያው ለመቀየር አስበናል እና በሚሆነው ቀን እናረጋለን ግን ምንድነው እሱ ስለ ልጅ አያዝ ባርሞትራክልሰና ፋሚሊ ኮንፍሊክት በሚለው ነው የምናደርገው ስለዚህ ይሄ ወንድንም ሴትንም ሁሉንም የሚመለከት ስለሆነ ዲስከሽን ነው መጣት አለብን ሁላችንም መገኘት አለብን እና ዛሬ እንደመጣችሁት ሁላችሁም ብትመጡልንና እሱን ብናደርግ ጥሩ ነው ቀኑን በኔትወርክ እንልካለን አንደኛው ቀን ማለት ኦክቶበር ውስጥ ነው ኦሬዲ ቀን አስተካክለናል እና እንዲህ አይነት ነገሮች ሲሆን ሲኖሩ ብዙ ሰው ስንሆንና ስንወያይ ነው ጥሩ የሚሆነው እና አሁን የዛሬው ጥሩ ጥያቄ ነው እንዳያችሁት ቀና ጊዜው አነሰን መጣባብ እንዴት ነው ብዙ ጥያቄን መጠየቅ ይፈልል ነበር ያው ሰው እየዘረጋን ይታለ ግን ጊዜ የለም እና ይሄ ምንም አይደለም ይሄ ጀምር ነው እንግዲህ ሰላም ማህበር ቀድም መግቢያው ላይ ሊቀመንበሯ ብዙ ተናግራለች ብዙ የተለያዩ ነገሮችን ሰርቷል እና ይሄ ለምን ይጠቅማል ቢባል ያው ነው ቀድም አንዳቸው ማናቸው እንደሆነ አላስታውስም ወይሬ ይመስለኛል እዚህ ሀገር እስከኖርን ድረስ ፓራሬት ሁሉንም ነገር ማድረግ ይቻላል እና የሀገራችን ፖለቲካ ብቻ አይደለም ስለዚህ ምስካለንበት የምንኖርበት ስለሆነ ይሄንን ማድረግ አለብን እንችላለን ተብሏል ትክክልም ነው እና እንረዳዳ እርዱ ነው አሁን በአላይም ከኢትዮጵያን ኮሚኒቲ አባል አሳምደነ ስቲር ውስጥ ያለ ሰው ቅድም አይቼ ነበር እንትራ ማን ነው ሊቀመንበሩ አሁን የሉም ቢኖሩ ደስ ይለኛል እነሱ ጋር መነጋገር እንዲያ አብረን በመተባበር ብናደርግ እንዲህ አንሳፋ ያለ ዝግጅት ሲሆን አሁን የዛሬው ዝግጅት ከነሱም ጋር ቢሆን ኖሮ ትልቅ ይሆን ነበር ይመስለኛል ሁለቱ ቢሆንና ሁላችሁም የቻላችሁትን አርጋችኋል በጣም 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 እናመሰግናለን እንግዲህ ሰላም ማህበር እንደዚህ ነው ለማለት ነው ይሄ ጎበዝ ነው